I dag skal arven handle om teknologi. Vi har dratt til Larvik kommune, til gården Aske. Og for alle som tror at han bak der driver og kjører cross, så er ikke det tilfellet. Han driver med arkeologi. Imot Riggs, nå må du fortelle litt om hvordan denne teknologien virker. Forklar dette så folk kan forstå. Hva måler magnetometret? Hva er det den gjør nede i bakken? Den magnetometermetning kan man anvende for å hitte til eksempel diken, som er gjenfylt med jord som har en høyere magnetisering enn den omgivende jord. Så det er magnetisme? Precis. Som den måler forskjellig, hva som er forskjellig magnetisk ladning? När folk för i tiden har använt har eldat, så har man genom eldning på mark ökat magnetisering av den omgivande mark. Vi får en kartbild, det blir en sådan grosskalig bild som visar förändringar i den lokala magnetfält. Så kan vi ännu idag flera tusen år eller hundra år senare upptäcka sådana strukturer i marken. Ja, men kom där väck då. Her graver jeg! Vekk! Ja, nå er jeg rimelig erg, for å si det på godt norsk. Kan du ta med deg flyventall erkengreia du har bort på der også? La meg være i fred her. Dette er mitt jorde. Her graver jeg! Da de kom her, jeg ble herren fløttet meg så perpliks at jeg holdt på å sende iltelegram til Riksantikvaren. Men da hadde de bare forvridet til at jeg er redd for jobben min, vet du. Jeg er jo ikke det. Jeg er ikke redd for jobben, men de kan jo bare legge ned hele arkeologistudiet snart. Hva er det de holder på med? Tenk litt på det. De sender stråler ned i bakken. Spør dem bort i Japan. Spør dem i Hiroshima og Nagasaki hva stråling er, så tenker jeg å forsvare. Skjønner du ikke? Jeg går rett ned i bakken og sier intet gjør alt, vet du. Har du ikke vært hos tannlegen? Han går ut av rommet. Han er jo ikke dum. Han vet det er farlig. Dette sender dem ned på fornminnene våre. Det blir ikke intet gjort. Ja, det er greit for meg. Jeg har mange ting jeg kan holde på med. Jeg er ikke redd for jobben min. Knut Påske, her står vi på et jorde, og så skal vi jobbe med kulturminner, men vi starter oppe i verdensrommet med dette prosjektet som vi presenterer her i dag. Ja, og du kan sammenligne det litt med flyfotograferingen, som man kanskje kjenner, såkalte vekstspor, hvor man jo ser kulturminnene i åker blant annet. Mm. Men vi kan også se det helt der utenifra i verdensrommet. Ja. Det er ikke nødvendigvis foto det jeg snakker om, men det er ulike lyskilder som fanges opp i verdensrommet på satellittene. Og det vi da faktisk ser helt der utenifra, er at vi ser en god del av de kulturminnene som ligger skjult i dette kulturlandskapet vi står i her. Og disse satellittbildene, de tas jo hele tiden. Hvem som helst kan for så vidt kjøpe og få tilgang til dem. Og det er klart at kulturminnevernet, og ikke minst vi arkeologer, må gripe den sjansen. Ja, og så har jeg også kjennskap til at man har brukt fly og skannet landskapet her. Ja, og det er et prosjekt som vi selv har satt i gang, at arkeologene har bedt om at dette området skal skannes fra fly, en såkalt LIDAR-skanning. Og da flyr man rett og slett over hele landskapet med en laser. Laseren henger under flyet og sender impulser mot bakken hele tiden. Og det man da får ut av det er at man får laget en terrengmodell. Og det skytes av punkter som er så tett at det er 12 punkt hver kvadratmeter. Og da får du dette landskapet i veldig stor grad av detaljer. Og det aller flotteste er jo at her ute på jorda her kan jo alle tenke seg at man får gode resultater når man flyr over. Men vi kan også fange kulturminnene og landskapene inne i skogen. På min PC er jo det bare et tastetrykk, men det som man faktisk da gjør, at det er programmert på den måten at du sier at all vegetasjon som er mer enn 10 cm høy, den skal tas bort. Når vegetasjonen er borte, og jeg får det inn på PC-skjermen, så kan vi altså ved hjelp av en kunstig lav solhøyde får gode skygger, og så kryper nærmest kulturlandskapet ut av skjermen. Knut, nå er vi på en gård som heter Aske. Hva er det som gjør at akkurat disse områdene her peker seg ut da at vi skal inn og gjøre undersøkelser? Det er jo kjent noen kulturminner i dette landskapet her, men det viktigste er nok akkurat det at vi har
gått gjennom satellittfotoene, og ikke minst har vi gått gjennom flyfotografier fra dette området. Og da, på disse fotoene får vi fram såkalte vekstspor. Og det er altså rett og slett på det kornet vi står nå, der får du litt ulik veksthøyde ut fra hva som ligger under bakken. Og akkurat her vi står nå, så har vi altså noen sånne ringer i åkeren da, som er veldig, veldig spennende. Som vi tror vel nærmest at dette er gravhauger da. Så har det jo vært en kar som het Per Håvaldsen som fløy her på 70-tallet. Ja, og det er jo utrolig spennende. Jeg må jo si, første gang jeg så det bildet jeg vil regne med at du vil nevne nå, da, det var på et SAS-fly opp til Tromsø, hvor vi var 8 med arkeologer som slåss om et vi menn. For dette var altså midtsidebåten, for å si det slik. Så, rett her vi står nå, altså, så er det tatt et flyfoto. Ja, noe som helt klart er skipsformet, da, og det er stort. Altså, vi snakker ikke om en båt, men faktisk et skip. Så hvis vi kan klare å finne akkurat plasseringen på den, ved hjelp av de nye metodene nå, så er det fantastisk spennende. Imo, fortell, hva er dette her for noe? Dette her er en GPS-antenne, en såkalt basestasjon. Og den jobber ihop med en GPS-antenne som sitter på nettsystemet. Og de prater med hverandre via radiolenk. Og så får vi en veldig noggrann posisjon. Det kan du gjennomføre med din GPS som du har i din bil for navigasjon. Men da har du en noggrannhet av 5-10 meter. Her har vi 2-3 centimeter noggrannhet hele tiden. Men så har vi også en georadar som er ute og kjører her. Ja. Hvordan fungerer den? Den georadar kan man tenke, forestille seg fungerer som en ekkolod for anvending på land. 1-2 meter kommer vi ned, trenger vi ned i den marken her. Og signalet reflekterer fra til eksempel sten eller lagergrens. Lagergrens mellom en grop og den omgivende mark eller en stolpål. Og da får vi veldig snabbt en stor overblikk over områden som kan inneholde arkeologisk interessante strukturer. Har du tjuvtittet? Dette hadde jeg ikke tenkt å gå ut med enda. Her. Tror jeg det er pengekasse? Det er ikke. Jeg sier ikke hva jeg har oppe. Men la oss si for eksempel da, at jeg holder på med et prosjekt som... Det er veldig vanskelig å snakke om dette uten å avsløre for mye, men så legger jeg meg. Ja, så jeg sier ikke hva jeg holder på med, for dette skal jeg utforske. Vent litt. Jeg kommuniserer faktisk med Merkmark. Og nå skjer det rare, skjønner du. Nå kommuniserer jeg her, så kommer de opp i denne. Nå skal jeg ikke vise alle detaljene, for dette har jeg ikke tatt patent på enda. Her har nå disse små satt igjen merker. Det er kanskje ikke så lett å se på kamera, men jeg kan forsterke det. Jeg må bare se risse etter den. Ser du, det setter igjen farlig fine streker. Å, dæven. Dette var sterkt. Ser du det? Altså, jeg har nødt til å finne enda et vikingskip. Dette her er økologisk arkeologi. Så kutt da, for dette, jeg skal ha patent på dette først. Men Knut, arkeologien her ute, hvordan fungerer denne teknologipakka dere er ute med her? Hva slags... påvirkning på arkeologifaget for det? Altså, her har vi 4, kanskje 5 nyere metoder da, til å oppdage disse kulturminnene. Men det rare er at det er mange av våre kollegaer som tror vi nærmest skal slutte å grave. Og det skal vi jo selvfølgelig ikke. Altså, den klassiske arkeologiske gravningen vil alltid være der vi må ned. Skal vi ta tak i og se forhistoriene og gjenstandene. Men det vi skal bruke dette her, når kommunene planlegger nye byggeområder, når det skal bygges vei og NSB skal legge nye spor, da skal vi ut og registrere kulturminnet. Og det er da dette først og fremst kommer inn, altså i forkant av den tradisjonelle arkeologien. Vi kan spare samfunnet masse midler. Det kan bli langt rimeligere. Vi kan ut og finne kulturminnene på en raskere måte. Men det beste er jo samtidig så kan vi få bedre faglige resultater.
Altså, det er jeg rimelig sikker på. Kan vi bruke dette verktøyet som et prioriteringsverktøy og si at her borte er det veldig spennende arkeologi, der borte er det kanskje ikke så spennende arkeologi. Så kan vi konsentrere oss om det aller mest spennende, og da spare samfunnet på en masse midler, samtidig som vi får skrevet en bedre historie og en bedre arkeologi. For det første så trenger du ikke å fornye arkeologien egentlig. Det du trenger når du holder på med arkeologi, det er primært huet. Du må ha følelse for det, du må bruke fantasien. Ikke sant? Jeg sto her, og så tenkte jeg, ok, her er det merkelig flatt. Ok, så graver vi her, for her skjønner vi. Vi bruker fantasien. Vi ser for oss området. Her må det ha skjedd ting. Her var det god plass til leik og dans. Jeg bare gjentar en gang til. Jeg er ikke redd for jobben, så ikke misforstå dette her. Jeg har mer enn nok å gjøre. Men det er veldig betenkelig. Det vi står overfor her med disse doningene som de kjører rundt med nå, det er en konspirasjon, det er helt klart. Hva er det vi arkeologer egentlig er kjent for? Vi forsinker prosjekter. Det er jo halve jobben vår, det, å forsinke prosjekter. Du får jo fader ikke stoppa noen ting. Det er klart, dette her er mennesker som er kjøpt og betalt av storindustrien og byggherrer og... Ja, det er ikke helt godt å si hvem som står bak det, men det er klart det er storkapital, det er det. Kommunister og anpøbel. I bakgrunnen så ser vi en georadar her også. Fortell litt om hvordan den fungerer, hvordan utviklingen har vært. Det er det en georadarsystem som vi hittills har anvendt. En enkel kanalantenn som man skjuter framfor seg en barnvagnsliknande stell eller drar bakom seg. Men i den motoriserte så er det mange. Da har vi opp til 16. Sådana antenn som sitter med 8 centimeter avstand fra hverandre. Så hva tenker du, hvor er vi om noen år? Hva gjør du som geofysiker om noen år? Hva slags utrustning har dere da? Jeg tror vi kommer til å se de neste 10 år store forandringer i dette området. Just nu er det en utviklingsområde, så det er ikke så at man kan løfte luren og bestelle en såpass motorisert mätning. Vårt mål er at kartlägga en arkeologisk landskap, inte bara en enstaka arkeologisk plats. Så då får du veta var gårdarna låg en tänkt viss tidpunkt, var nabogården låg, var de hade sina graver, var vägarna gick. Och så får du flera lag med tid alltså. På rätt plats var metoderna fungerar, då får vi se vi de strukturerna och få en helt annan bild än man kunde hittills få med begränsade undersökningsytor. Knut, du må fortelle litt, hvordan er dette forskningsprosjektet satt sammen? Hvem samarbeider og hvordan fungerer dette her? Det vi har gjort her er at vi har satt sammen det som kalles et konsortie, da, eller en stor gruppe med forskere fra ulike land, og det er 5 ulike land som er med. Og det vi har klart å få til er at vi har søkt penger hos en stiftelse i Tyskland som heter Ludwig Boltzmann-Gesellschaft. Og det som er opprettet da, som en følge av at vi faktisk har fått 37 millioner til dette forskningsprosjektet over 5 år, det er at det er opprettet et eget institutt som heter LBI, Ludwig Boltzmanns institutt. Og det har da hovedsettet da i Wien, men vi jobber i alle disse 5 landene. Og vi startet opp denne våren her, da var det først på Stonehenge i England. Og det var jo en pangstart da, med utrolig spennende funn. Og viktig sånn sett. Men nå er vi også her i Larvik-området, og det er et like viktig case på mange måter. Det viser vel kanskje litt av spennvidden, hva du kan bruke denne teknologipakka til, da. At vi kan bruke den her i Norge, og den kan virke på Egypt, den kan virke hvor som helst. Ja, og det er viktig å ha andre kjente lokaliteter som vi skal videre på. Vi har vært i Uppåkra i Sverige, neste år skal vi til Birka. Her har vi vært på Kaupang, ikke sant? Sentralt vikingtidsstedet også, og alle disse sentrale, men ulike arkeologiske objekter på mange måter. Vi skal vise at denne teknologien virkelig kan brukes i Skandinavia og gjerne hele verden sånn sett. Som arkeolog så er jo dette en rene science fiction. For 10-15-20 år siden ville ikke jeg drømt om at det var sånn arkeologien skulle holde på. Og som arkeolog så kan man jo bli engstelig, eller så kan man velge å se dette her som fantastisk spennende måte å jobbe med faget, men at man får flere verktøy i kassa. Og det er sånn jeg har tenkt. Jeg har lyst på flere verktøy. Ja, men er dere her? Jeg forsvinner!
fader! Dere sviker mot menneskeheten! Dere ødelegger folket! Jeg er ikke redd for jobben min! Tror ikke det! Jeg er ikke redd for jobben min! Stikk!